Ja, nå har vi akkurat avkommet leirplassen, satt opp noen telt, og mens de andre setter opp resten av teltene, så skal vi bygge et bord. Som du viste på den tegningen, så skal vi bygge to trefotinger, sette stokker mellom, som vi kan sitte på. Her har vi valgt ut tre stokker, så vi skal akkurat til å begynne på den ene trefotingen. Jeg bærer evrabstokker. Spider. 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 Hala! Vi skal bygge en vask som vi har fått, og der tar vi bare sånn netting over. Og når vi vasker det, så renner vannet rett ned på bakken, og da har vi fått en oppvask, en veldig fin oppvask. Nå begynte det å regne, da går vi inn og prøver å sjekke.